Hei, og velkommen tilbake, eller velkommen hvis det første gang, til denne kanalen her sånn. Det jul, vi trenger litt riskrem, og vi trenger å pimpe den opp litt, Anne. Selvfølgelig må vi det. Jeg har vært og møtt Magne fra Norge Chili, for han har et par nye produkter, deriblandt jordbærsaus med chili. Det passer jo veldig bra, nå som det riskrem-tider. Også blåbærsyltetøy med chili. Så det tenkte vi skulle teste. Jeg har da juksa litt. Jeg har tatt en liten bolle allerede fra. Det da riskrem med denne jordbærsausen. Først tester vi jordbærsaus med chili. Med riskremen. Oi, oi, oi. Det blir godt. Så jeg er klar. Det kan jo selvfølgelig ikke være en hev av chili oppi, tenker jeg. Men det er litt, sikkert litt hint. Ja, det er mest saus. Det er det. Det første som slår meg er jo selvfølgelig den gode smaken. Og der kjenner jeg chilien. Åh, godt. Det smaker jo veldig som klassisk syltetøy. Godt syltetøy, ikke sånn der ikke sånn der E-stoff syltetøy. Men det smaker skikkelig godt. Og du kjenner på tunga chilien. Ja, den er fin. Veldig bra jobba, Magne. Da er det på tide å smake den med blåbær. Riskrem med blåbærsyltetøy. Det. Det blir godt. Jeg må ha masse på. Samme her. Først, nå kjenner jeg veldig fire blåbærsmaken. Så det mener jeg. Det mener når du puster innover og smaker litt på den, der kjenner du en hint av chili. Den er ikke like sterk eller fremtredende der sånn, smaken. Men den kjenner jeg litt av den oppe til meg. Helt bakkerst. Helt bakkerst. Den er ikke så sterk. Den kjenner jeg i hvert fall ikke like mye som en på jordbær-sausen. Men veldig god. Så det bør du gjøre. Det er et par dager etter jul. Kanskje det rekker det. Litt sent ute kanskje med videoen her, men det var et par dager siden jeg fikk hentet det. Stikk inn på Norge Chili. Kjøp litt jordbærsaus med chili og litt blåbærsyltetøy med chili. God jul da. God jul.